har noen ganger lurt på hvordan det å være filosof. Å leve av å tenke. Går det egentlig an å leve uten å tenke? Dette det man kaller en filosofisk tankerekke? Nå sitter jeg på Abelsø gård i Oslo og så heldig å ha fått lov til å invitere filosof Henrik Syse til en lunsjsamtale om barn og tro. Og det veldig stas å ha deg her, Henrik. Og veldig stas for meg å være her og være sammen med deg. Det jeg har lagt merke til med deg, Henrik, at når du skal presentere deg selv, eller og andre også for så vidt skal presentere deg, så du altså filosof da, og forfatter, og foredragsholder, og forsker, det var de fire F-ene. Og så du også professor, og har hatt en rekke verv, blant annet i Nobelkomiteen, ikke sant? Men så du også da søndagsskoleleder. Og det bare, det så flott og så kult at du sier det og nevner det. Og jeg lurer på, hvorfor det så viktig for deg, både å være det og det å si det da? For det første så fint at du har lagt merke til det. Tusen takk. Det skaper en type gjenkjennelse for mange når man snakker om søndagsskolen. Ikke fordi alle går på søndagsskolen, men alle vet om søndagsskolen. Og for meg betyr det mye å være søndagsskolelærer. Jeg tror at det med på å skape en form for nærhet. Si at jo, vi kan faktisk snakke om ting som betyr mye for oss. Ofte når jeg skal holde foredrag, så det kanskje ganske vanskelige temaer, ikke sant? Krig og konflikter, etikk og verdier. Og da har jeg veldig lyst til å få fortalt at jeg står ikke der først og fremst som en eller annen professor eller moralist som skal stå her og fortelle at jeg vet mye bedre enn dere hva som riktig. Jeg står her som et menneske sammen med dere, og et av de stedene hvor jeg mest får lov til å være menneske, får lov til å være helt menneske, det jo i arbeid med barna. Ja. Og ikke minst det da å være god gammeldags søndagsskolelærer. Hvor mange år har du vært søndagsskoleleder? Den gangen var jeg var 15 år. Nei da. Jeg født i 66, så la meg si jeg var 25-26 år. Det var visst 92. Jo, jeg har sånn gammel tellemåte. 92, og da gjør barna mine nærmere meg. Altså 1992. Så det blitt en stund. Men et fantastisk fint fellesskap, og ikke minst dette å være en bro mellom det voksne og det barnlige. For mange av de tekstene vi snakker om på søndagsskolen jo vanskelige ting. Men det å kunne formidle dem på en måte som gjør dem både umiddelbart forståelige, og som gjør dem egnet til å skape trøst og gjenkjennelse og noe fint, det synes jeg en fantastisk utfordring. Jeg tenker på det Jesus gjør da, i møte med barna, at han setter faktisk et barn foran seg. Og sier at de tilhører Guds rike. Og at det vi, altså han sier det til disiplene da, ikke sant? Men det jo også så nå at vi må bli som barn for å komme inn i det. Mm. Og jeg tenker han utfordrer jo veldig sin samtid. Oi. Og vi blir jo, så kjempe, det noe her vi på en måte mister når vi vokser, når vi blir voksne? Ja. Det noe vi må tydeligvis da, det noe som Jesus mener at vi skal tilbake til? Ja, jeg tror det. Hva tenker du om det? Et ord som jeg da synes ganske godt for å uttrykke det er det ordet det umiddelbare. Mm. Altså det å oppleve ting direkte, barn opplever ting mer bokstavlig og mer direkte. Og så det fint å bli eldre også. For eksempel kunne nærme seg ting litt mer intellektuelt. Men når det sagt, så det jo i forhold mellom mennesker veldig viktig å ivareta det umiddelbare. Ikke minst sånne ting som glede og vennskap, men også sorg, det å være lei seg, og det å kunne snakke direkte om sånne ting. Og det nok en av de tingene som Jesus mener når han fremhever barnet som eksempel, at nettopp dette umiddelbare, barnets umiddelbare behov også,
er et forbilde for oss andre. Og derfor er jo det en av de fineste fortellingene å ha om på søndagsskolen, er jo om Jesus og barna, også fordi barna gjenkjenner den, for de har hørt den inn i kirken i forbindelse med dåpsliturgien. La de små barn komme til meg. I hvert fall en gang i året så har vi rett og slett den, og da handler det om at disiplene var litt stressa og sa at nå er det sent på dagen, og nå må dere komme dere hjem, for Jesus har ikke tid nå. Og så sier Jesus jo han har tid. Og det er noe sånt umiddelbart og direkte og fint som taler akkurat like mye til oss voksne som det taler til barna. Jeg har faktisk funnet fram eller forsket på nå at barn de ler gjennomsnittlig 150 ganger om dagen. Ja. Mens vi voksne 5-6 ganger. Så der har vi jo noe å strekke oss til. Og det er herlig. Og det minner oss jo om noe annet viktig med søndagsskolen. At det skal også være et rom for humor. Det å formidle et religiøst budskap er ikke noe som er annerledes enn den hverdagen hvor man nettopp ler over 100 ganger om dagen. Da. For det er nok en svakhet med en del av tidligere tiders religiøse forkynnelse, at den har vært veldig gravalvorlig. Nå kommer du inn i et helt annet rom, og her er det alvor. Så tenker jeg på all moro du kan ha med flanellografen, for eksempel. Hvordan du kan gjøre litt morsomme ting, og en av de tingene jeg elsker er jo å legge inn ting som kanskje ikke har noe på bildet å gjøre. Og så sier jeg til barna at bibelfortellingen, den forteller oss jo ikke akkurat hvem som var der. Kanskje ved nattverden så var det en del hunder og katter som løp rundt på gulvet, så vi kan jo sette ut det. Og så kan barna få lov til å bruke litt fantasi, og så kan de få lov til å le litt. Og i den sammenheng så husker jeg en gutt som gikk på søndagsskolen, må jo vel da være i 20 år siden. Han hadde funnet oppe i flanellografesken en stor slagbjørn. Jeg vet ikke helt hvilken fortelling den skulle være til, men det hadde kanskje med Noahs ark å gjøre. Og den ville han skulle være med hver søndag. Så for ettertiden så er vel hans bibelfortelling der, ikke sant? Jesus og barna og bjørn. Jesus på korset og bjørn. Men det var altså det er et godt engelsk uttrykk som heter comic relief. Det er det å kunne ta det litt ned når ting blir alvorlige og store, og gjøre det litt nærere. Det er lov å le litt. Det er lov å ha det litt gøy. Og samtidig så vet vi at det vi snakker om er alvor og ordentlig. Mm. Den dobbeltheten der, den får man frem sammen med barna, og den tror jeg vi voksne har veldig godt av. I dag så har vi hatt en meget enkel servering. Det består av brød og vann, men så har jeg liksom krydret det med litt honning da, for å få det søte, som jeg vet du er glad i. Men det brødet, det består kun av mel og olje og vann. Og det kan jo da minne oss om en historie i Bibelen hvor konteksten var hungersnød, et land i krise. Og Gud griper inn og hjelper en enke og hennes sønn. Og det er jo da, skjønner du hva jeg mener? Det er et uttrykk fra den bibelfortellingen som vi faktisk bruker sånn ellers også. Sareptas krukke, ikke sant? Melkrukken og oljekruset som ikke tok slutt så lenge hungersnøden varte. Og det er jo en sånn typisk fortelling som er veldig takknemlig å fortelle til barn, fordi den er så konkret. Helt sant. Men det kjenner jeg også litt på den der, på en måte den utfordringen med å fortelle bibelfortellinger til barn. Det er jo noen man ikke, man velger jo litt ut. Men for meg er jo det en fortelling som gir meg trygghet og tro, og også i møte med krise, men står vi også i fare for at vi kan gi barna gudsbilder eller bilder av hvem Gud er, som på en måte kommer til kort da, i møte med kriser og livets realiteter? Ja. Liksom, hva tenker du om det? Jeg tror det er to ting vi kan gjøre for å forhindre akkurat det. For jeg er enig med alt det du sier, hvor viktig det er å gi barna fortellinger, helt reelle fortellinger fra Bibelen om hvordan Gud er til stede og ikke blir borte. Men det er to ting vi må vektlegge. Det ene er at mange av disse historiene handler faktisk om mennesker i krise, som var syke. Mange av Jesu egne venner ble syke. Det er en del av livet. Og det er ikke slik at jeg så bare ber du til Gud, så blir det borte. Mange mennesker har det tøft, og vi kan ha det tøft. Og det er da vi kanskje trenger Gud aller mest. Og det å tørre å snakke om det, det er en veldig naturlig ting for mange barn også, fordi de opplever ting i hverdagen som kan være tøffe. Veldig mange i den alderen opplever å miste beste eller oldeforeldre, for eksempel, og savne noen. De vet om død.
Det er noe vi skal snakke om. Og det andre som jeg tror vi skal tørre å få frem, det er at Jesus som bryr seg så mye om oss, som er på sett og vis bildet på en Gud som bryr seg om oss, han kan være sint. At Jesus faktisk kunne bli sint. Og det var fordi han trodde at det var noe som var så viktig, at han måtte passe på å få sagt fra om det. Det husker jeg snakket med en venn av meg som er teolog om for noen år siden, at det er nok noe vi ofte underkommuniserer ved Jesus. Og det er ikke noe skremmende i det, for han er ikke sint på den skumle måten. Han er ikke sint på den måten som at han gjør at han slår folk eller får dem til å bli lei seg. Men han er sint fordi han tror på noe. En av de mest berømte fortellingene er der han kaster pengevekslerne ut av tempelet. Sånn skal det ikke være. Og klarer vi å ta med oss de to tingene der til barna? At dette handler faktisk om mennesker som har det vondt, og det kan vi ha det også. Og det skal vi tørre å snakke om. Og det andre, at her er det også noen ganger nødvendig å si fra om ting. Så tror jeg nok vi kan tørre å plukke ut tross alt de bibelfortellingene som mest handler om trøst og godhet og nærvær, uten at vi skal være for redde for det. Og for meg er søndagsskolen et genialt sted, kirken generelt. Jeg pleier å si det når jeg står oppe i koret, hvis jeg har noe sånn opplegg for konfirmanten eller barna, eller et eller annet sånt nå, at hvis dette er et veldig fint rom, for her kan du ta med deg alt det livet er. Akkurat der jeg står nå, så ligger det jevnlig kister med mennesker som er døde, og folk er rundt og gråter og er veldig leise. Men her kan vi også ha karneval hvor vi er kledd ut og løper rundt og jubler. Alt det kan vi gjøre i dette rommet. Og det betyr at når det er krise og vi trenger å snakke om krise, så er dette et rom vi kan møtes og snakkes i. Så kan vi ikke gjøre det fysisk nå, så vi har måttet være litt oppfinnsomme. Vi bruker opptak og vi bruker Zoom. Men vi ønsker jo å komme tilbake til det. Og jeg håper at når vi så kommer tilbake, kommer folk til å tenke, åh, så fint det var med disse rommene, og så fint det er å ha dem igjen, for de trenger vi. La oss håpe det, og kanskje vi også har oppdaget noe at Zoom kan også brukes da, på en positiv måte for barn som kanskje ikke kommer seg til kirka, eller noen som bor langt unna og sånn. Og en ting som jeg har observert er jo at det faktisk har vært utsolgt på bålpanner og ved her rundt her. Og folk generelt har jo vært utrolig flinke til å komme seg ut, men kirken og søndagsskolen også. Og det tenker jeg, ja, er det noe her vi, er det sånn av og til at vi ikke, vi kan ikke si at vi trenger en krise, men når krisen kommer så hjelper det oss til å på en måte snu oss litt, ja. Og se en litt annen retning. Være oppfinnsom, ikke sant? Ja. Fordi livet består av det som ikke er helt forutsigbart. Og det som skjer i et velferdssamfunn som Norge, er at vi etter hvert blir vant til at det meste er veldig forutsigbart. Det meste er veldig trygt, vi vet stort sett hvordan ting skal være. Og det er vi blitt minnet om nå, at sånn er det ikke. Og det visste menneskene rundt Jesus utrolig godt. Det var et samfunn der sykdom plutselig kunne komme. Der du ikke ante hvordan ting kom til å se ut om noen uker eller noen måneder. Og så måtte du prøve å finne stabilitet og godhet og fellesskap oppi det. Det er vi nok blitt minnet om viktigheten av nå. Mm. Og jeg tenker også sånn, liksom den bålpannen og flammen, det kan også minne meg litt om historien om Jesus og fiskefangsten, ikke sant? At de var i krise den natten, og så sier Jesus, kast garnet på den andre siden, og så får de masse fisk, og så tenker jeg, kan det være noe her også? At vi på en måte kan tenke at, ok, kanskje vi nå skal kaste garnet på den andre siden, at det er en del av bildet da. Det er et veldig fint bilde. Ja. Vi er akkurat det vi holder på med nå. Ja, det er vanlig å avslutte i disse tider med å si ta godt vare på hverandre. Og det har jeg også lyst til å si, men ta også vare på det aller viktigste vi har, barna våre.